Så det er jo mange som spør hvorfor i all videste verden skulle du dro du til sagbruket langt opp i skogen her, Anne. Så tenker jeg, hvorfor skal jeg dra hele skogen ned der? Det er jo mye mer arbeid det. Så fant jeg en perfekt plass her oppe i skogen, og så fant jeg en plass der var litt grann helling, sånn at jeg skulle slippe å bruke så mye kraft. Og nå er det sånn at saget egentlig bare kan renne seg selv på banen. Og det er jo noe folk kommer opp her og spør meg, hva er det liksom, er det støyt, fundament og alt det der? Nei, sånt ikke jeg tyte, men det er veldig, veldig viktig at dette er bein, spesielt i alle bindeleddene. Så jeg har brukt aluminiumstiger, som dere ser på bånden. Og så har jeg brukt 2-6 og kraftig materiale til å skru det sammen. Når jeg først tok det veddemålet at jeg skulle lage kledning til mitt eget hus og til alle utbyggerne og alt. Jeg la kledning til huset, alt ifra listverk og alt sånn. Du ser, vi har jo lagt mange drager og sånn, og det er jo noe som koster enormt mye. Hvis du ser på denne, så har de på 4, 6, 8 meter, så begynner det å bli kostbart. Men her ser du, her ser du vi har fått en innertier, du får skjermen på treet, og de er sterke som veldig sterke. Det her andre taget her, det er jeg jæklig takknemlig for, for det gjorde at vi kunne stå her i vinter, når alt frøs på. Altså, det her platene tåler, altså, for faen en halv meter med snø på, og jeg kunne gå oppå. Da brukte vi bare treene rundt som konstruksjon, og så lagde vi et delagringsstativ der. Og her er du i tillegg en sånn en magisk tømmerhenger, så det der. Du klarer deg på egen hånd, veldig godt. Så hadde jeg visst om dette herrene, at du kunne få noe sånt, så dette herrene så rimelig, så hadde jeg investert og ikke blitt for lenge siden. For når du har sagt opp, ja, si 2-3-3 på lengden, så du deler opp, så er du spart inn saget, for å si det sånn. Og det som er utrolig kjekt, er jo det at du kan lage så mange unike ting, som har helt spesielle former som ingen andre. Det er blitt så jæklig inn, og til og med damene vil ha det nå. De vil ha røft tre, og så vil de ha stein. Så veldig mange ganger ting som folk vil kaste, det er sånne ting som jeg veldig ofte tar vare på. Sånn som dette, det er, synes jeg er det fineste stigetrinnet der er. På grunn av, jeg kommer ikke til å bruke den siden. Jeg vil bruke den siden. På grunn av at jeg vil det skal se naturlig ut. Og det med bark og alt dette her, det detter jo av seg selv. Men sånn som du ser her på hjørnene, det er jo det som er sjarmen med dette. Enkelt å bruke, men du må bruke en del tid til å sette deg inn i det. For det er mye du skal følge med på. Vet du hva? Hvis du er i tvil, eller hvis du har vært i tvil, når jeg fikk dette her i en kasse, og jeg drar det ut, og det er full stål, og så massivt som det er, så er det bare til å få ut tingen, tror jeg, og sette deg i gang.